Velkommen. Vi skal se på et nytt eksempel der hvor vi ser at ulike vinkler kan ha samme trigonometriske verdi. Vi husker kanskje at vi så på enhetssirkelen, og så strakk vi en linje fra origo og ut til et punkt P på denne enhetssirkelen, og så sa vi at vinkelen mellom den positive delen av x-aksen og denne linja som gikk da fra origo ut til punkt P, kalte vi for V. Der tenkte vi oss en rettvinklet trekant, hvor da lengden av den hosliggende kateten ble cosinus V, og lengden av den motstående kateten ble sinus V, og det ga jo da koordinater cosinus V som første koordinat, og sinus V som annen koordinat. Og så så vi på et nytt punkt som var slik at når vi trakk en linje da, fra det punktet, tror vi kalte det for Q, og det lå da slik at den sorte linja og den blå linja var symmetrisk om y-aksen, så punktet P og punktet Q, det skjærte da like høyt opp på y-aksen, eller hadde samme verdi da på annen koordinaten. Og det vi kom fram til da, var at vi hadde ulike vinkler da, som hadde samme trigonometriske verdi, slik at sinus til V, det kunne vi da skrive som sinus til 180 grader minus V på den måten her. Samme resonemanget kan vi også bruke med cosinus. Vi kan finne et eller annet punkt hvis vi går rett ned fra punktet P, så kan vi finne et punkt S, kan vi kalle det her sånn. Og da tegner en rød linje da, fra origo og så ut til dette punktet S. Og det vil jo da være sånn at punktet P og punktet S, det vil ha samme første koordinat. De er like langt ute, så det er symmetrisk om den positive delen av x-aksen. Vi kunne også gjort om symmetrisk om den negative delen så, av x-aksen. Men poenget er at da ser vi at hvis vi har den røde linja her, så spenner jo den ut i en eller annen vinkel da, slik. Men siden den er symmetrisk om x-aksen her, så kan vi også si at denne vinkelen her er minus V, om man vil. Definisjonen her er at det positive retning er mot urviseren, og med urviseren så går vi da negativ retning. Men det vi kan si da, det er at cosinus til vinkelen V, det kan da skrives som cosinus til 360 grader minus V. Og det er ganske logisk, fordi at hvis vi går 360 grader rundt, så er vi på det stedet vi startet, og så trekker vi fra vinkelen V. Og da vil vi da få samme verdi på cosinus. Så det ser vi her, at hosliggende katet i begge disse to trekantene, både den røde trekanten og den sorte trekanten, den er like stor. Så dette gir mening. Og dette var bare noen eksempler, men disse definisjonene forteller at vi kan alltid finne ulike vinkler da, med samme trigonometriske verdi, både for sinus og for cosinus.